Har du et einstaklingavirki, så kan jeg vise til hvordan du gjør en sjálvuppgávu. Sammen med sjálvuppgávan, så skal du lete en rockskap inn på borgarklokkene. Nummer 1. Fær inn heimasiden til tax, og under tabben om borgare velger du sjálvuppgáva, og så trusser du av rockskaper. Helt nyeste søgene til høyre sørst du noen øyeblø. Jeg får ta ned kjæle rockskaperløster uten lønn og avskriving. Så hever du ikke Microsoft Excel, så kan du bruke programmet LibreOffice til å lete kjæle opp i. Det finner du her inne i libreoffice.org. Taxi har lagt frimler inn som ikke rykker til dømes numbers av Mac-telton, og det rykker heller ikke Google Sheets. Men LibreOffice tar viser kjæle rett, og det er det som jeg som bruker selv. Etter til kjæle. Overst her oppe skriver du bare navn, etternavn, p-tall, og om du hever det, så skriver du v-tall. Du sørst øyne at her det 2 kolonner, men for einsaklingavirki så det bare kraft at du leter inn rockskap for inneværende år. Ta neste vi skulle til å finne tølene som skulle skrives inn i hverandre år. Hever du en av bokarskipen til dømes dinero, economic eller bøkene, så finner du disse tølene i saldojanene eller i saldobalansene. Og i bøkene først du til fragrøyngar, trusser av rockskaper og velger tappen saldojane. Du avsetter rockskaper til å gjøre her, se flowboin og vel best kontor i bruk, så sørste bare kontor som har salter i hesen tøyerskøyene. Nekrodlige. Og også lykke at det ber ikke til at det skjell inn til tax om disse maltøler er ute. Så du skal minnes til å runde opp eller runde nyer til at du skriver tølene inn. Under omsetninger sier vi hvordan vi har forvunnet i 2025. Søler vi MG til 22.630 kroner, og vi har også undervist bortsett i 2025, så jeg ser at de helser 14.406 kroner i hendantøyen. Inntøkket fevnt av paragraf 2. Vi får videre til vørenørsle. Vi har unga vøregømsle, men jeg synder av vørekjøpe, og så skriver vi 2.024 kroner inn her. Herunder skriver vi til utrørsler som stander 18 av vørenørsle til døms stritching, feriekostnader, smarre innbygg og så framvis. Ta fytlig lukk inn kjøtt. Og i tøyen noen årsørslitt av flyttet til sjálvuppgávuna stendte nå hendene utdragene i opphatten. Hun den samme som urslitt i saldojanene. Det kan også øyne resultat eller årets resultat i ørenskipene. Edvinne kommune. Bortsett til døms i Lørvik, men arbeider i Klaksvik, setter du flowboin i her og skriver Klaksvik i hendene. Det heller ikke kraft rockskaperen til einsaklingavirki vil sette opp av godkjenne og granskåre. Men han til, så sier du bare ja her, men i det sier vi nøy. Under åkne i omferd får vi skrive inn 6.940 kroner i skuldarer, som det samme som til gård til kunden. Og skrive øyne 4.208 i tøyen inn i åkne i penningastående, som det samme som badge eller høvesbakkakonta i bøkene. Under en åkne vil årsurslitet vist sjálvvirkande, så det bare etter å skrive inn 594 kroner i tøyen åknarer, som det samme som skuld til vøydarer. Ok, nå sjekker vi om opphattene i åkne og skuld der samme. Det der, måtte du runde opp eller nye, for det er en liten måneder mellom det som stender i saldojanene og i hes og sjælene. Så går du bare skjæle teltene, så du finner det etter. Det sørste sier så å fylle sjálvuppgávuna inn av borgarklokkene. Nå først du etter til borgarklokkene tax og rider inn. Og så velger du tappen sjálvuppgáva. Du etter langt ligger en skatteoppgjør inn i mer, så stender brøyd skatteoppgjør. Om du ikke har lært deg inn før, stender skraset og i stedet for brøyd. Møynige. Henda knøtten trusker du av, og så kommer hesefrimelen fram. Trusker B-entøker, så vil det flere tøyer borste. Vi fylte ut rockskapen 8 løn og avskrivingar, og så vi skulle skrive inn årsørslitet og i tøy nummer 204, inntøkket av ekonomiske sambandsrockskapen, som 20.609 kroner. Låsars, så kjøtt som vi da skriver tal inn her, så kommer en vifestknøtte fram, og det her du skal legge at han utfylte rockskapen inn. Da det gjørst, så trusker du å lete inn. Og hatt av og til, du hører ordene sjálvuppgávuna. Trykk børsene!